Jeg håper alle prøver den oppskriften her, altså. Fy søren. Hva synes du var digg? Ja, det var skikkelig digg. Det er jo kokkens kveldsmat. Det har vært bra. Det var faktisk ikke så æskelig. Nei. Håvard. Hallais. Kom inn. Ditt nye hjem. Det er ikke helt ferdig styline, men det nærmer seg med stormskritt. Skjer ting hver dag. Hei, Leon. Du har gutta dine med deg. Gutta er på plass. Det blir ikke noe stemning alene. Her skal du trene til VM i kokkekunst. Ja, det er ikke sjukt. Det er sjukt. Håvard Werkland er en helt rå matkunstner. Her ser du ham på pallen i Europafinalen i Bocuse d'Or. Det betyr en plass i verdensfinalen i Lyon. Så fremover skal Håvard og teamet tilbringe hvert våkne minutt på treningskjøkkenet. Jeg har vært så heldig å få smake maten til Håvard før, og jeg har lyst på mer. Du lagde så digg steak sandwich til meg sist, så her er vi tilbake da. Hva skal du lage? Jeg er litt glad i å kjøre litt inspirasjon fra andre plasser, så jeg skal lage en okonomiyaki, eller en vri. Så hva kaller vi den da? Jeg tror egentlig bare med å si det på trøndersk, det blir okonomiyaki. Salt pannekake, rett og slett. Å, det blir fest. Hva er det du skal gjøre først, Håvard? Det er jo sånn med enkelte ting at man må planlegge og gjøre enkelte ting i forveien. Og hvis du har tilrettelagt for det, så kan du lage den her på 15 minutter. Men da må du ha startet dagen før, med noen ting. Hvertfall hvis du skal bruke det jeg skal bruke, og det er jo skank av lammebog. Men det er jo en råvare som trenger mye tid og kjærlighet. Så det jeg har gjort, jeg har rett og slett tatt den skanken, og så har jeg hevet den i en kjele. Og så har jeg slått over litt lammekraft, og så har jeg satt på lokket, og så har jeg hevet den i ovn på 120 grader over natta. Dette kunne også naturligvis ha vært lammeside, eller lammelår, eller det kunne ha vært en lammefilet. Da ville du ikke kjørt den over natta, naturligvis, men da kunne du stekt den og lagt opp på en kaka. Altså, do what makes you happy. Det tror jeg faktisk jeg sa forrige gang også. Det gjorde du også. Det er blitt din greie. Det er livsmottoet mitt. Ja, skal vi kjøre? Work the magic. Skal vi lage litt pancakes? Jeg har jo sånn semi-flyttet inn, sant? Så det har vært en kjele og ikke en bolle i dag, rett og slett. Hvis du skal lage to pannkaker, så kan du kjøre 100 gram med mel. En teskje med bakpulver. Dashi-pulver. Tradisjonell japansk kraft, eller en base som de bruker utrolig mye forskjellige ting, da. Vann, og så rører vi bare det her sammen. Da heller vi bare dashien opp i melet. Salt, en klype, to klyper. Skal du ikke ha egg oppi? Jo da, men ja. De kommer etterpå, så skal vi begynne å kutte litt grønnsaker. Man må jo benytte seg av de gode råvarene våre når de er i sesong. Nå er de jo på sitt aller beste, nå har de nettopp dratt opp av jorda. Hva smaker den norske høsten for deg? For meg så er jo liksom norsk høst litt det der jordtonene, da. Den der dype jordsmaken i det. Det er jo noe med gleden av det med sesong. Da. Så det er jo kjekt med Norge som har en så sprika sesong da, med liksom vinter og vår og sommer og høst. Sånn veldig stor forskjell på. Jeg gleder meg jo alltid til de nye sesongene. Alt er jo best når det er i sesong. Kål, type spis. Den kutter vi jo i litt sånn chunks. Jeg elsker når det ramler og sånne blad, for jeg synes kål er så jævla godt. Enig. Da tar vi av stilken. Snitter vi egentlig bare litt sånn ish fint. For da tar du den gode, gamle, klassiske spre på fjøla og chop. Sellerirot. Så en fantastisk god grønnsak. Gulrota og sellerien trenger liksom litt mer behandling, så de kjører jeg på det erkeklassiske husmorskjerne. Yeah! Når vi kommer ned hit, så er det en snacks der selv. Nom. Vi er jo så heldige i Norge med alle råvarene vi har, egentlig. Vi får jo utrolig mye bra råvarer med god kvalitet. Lam er jo en av mine favorittråvarer. Unik smak. Du ser jo her at det slipper jo beinene fullstendig. Ikke sant. Her er jo krafta du sitter igjen med etter du har brisert lammet ditt over natta. Så om du bruker kraft, eller om du bruker vann med litt rosinsaker i, eller hva du gjør, så vil du uansett sitte igjen med litt væske. Vi må få kokt inn det her litt, da. Så vi får redusert krafta. Og får kokt det inn i kjøttet. Glazed and delicious. Salt, mikse, og smake. Det er viktig å ta nok når du skal smake. Nå har den naturligvis svella. Den har stått en liten time og arbeidet, som vi sier, i Trøndelag. Og da har den bygget opp masse god luft, som vi skal bevare. Det som er viktig her da, er at når du skal blande sammen korn og sånn, så vil du gjerne jobbe litt fort. Så når du rører den sammen, så skrur du på panna di, og da er den bare å tute og kjøre. Faen, har ikke jeg noen sånn øse her, Leon? Nei! Hvor er øsene? Nok tull og tøys. Nå skal vi være litt seriøse. Den panna den vil du ha på sånn medium-lav temperatur. For den pannkakken her, den må stekes i 8-9-10 minutter gjerne. Så det er viktig at du ikke brenner den. Spre det her litt rundt. Forsiktig, forsiktig. Så det du ønsker når den ligger i panna di, er at den skal være rundt en 2 cm tjukk. Skal den ligge cirka 3 minutter oppi her,
før vi flippet inn. Hadde jeg vært en legende, så hadde jeg jo kastet den her lufta og flippet inn. Men legendestatus har jeg ikke enda. Så da gjør jeg det på den trygge måten. Og det du gjør da, at du tar en tallerken, så tar du pannkaka di, slider du den ut på tallerken, så tar du en switcheroo, så legger du den oppå der igjen, og så... Oi, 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 oi! Og da skal den ligge enda litt lenger med lokk, og så skal vi ha med lokket, og så skal vi krispe den, og så er det litt frem og tilbake, og så blir det god stemning. Du er aldri usikker på hvordan maten din blir. Av og til så er det morsomt å prøve litt nye teknikker, da, og det viktigste er at den gangen du skal gjøre det foran kamera, så blir det bra. Ja, det er sant. Kan jeg få lov å se skuffene dine? Så jeg har jo litt kniver liggende. Min filteringskniv, transjering av kjøtt, nedskjæring av kjøtt, transjering av fisk, åpning av kamskjell, kokekniv da, til å kutte inn av ting og ting. Så... Hvor mange kniver har du? 40, kanskje? Nei, jeg veldig glad i knivene mine. Hva skjer hvis noen putter knivene dine i oppvaskmaskinen? Ja, det skjer jo ikke, så det er jo, det er jo et ikke-tema. Nipse skuffa mi til å finpolere knivene mine, så de holder seg skarp. Sleiva og vispa og slikkepotta og pinsetta til å nappe opp ting og tang. Da har den låget under her en 4 minutter, cirka. Kjenner jeg at den liksom er ferdigdampa. Fluffy, myk, switcheroo. Ja, så skal vi gi litt karamellisering på undersiden, så får du litt digg skorpe. Det her er liksom det classic, det er sånn du lager det, okonomisausen. Du kan lage den selv. Det er liksom ketchup og soya og Worcestershire sauce. Og litt honning og litt den gata der da. Så det er viktig å huske at du prøver å få litt karamellisering i hjulet. Så du må ikke, selv om det er litt sånn gøy med den glazen her, så må du ikke glemme at du har et produkt å passe på i bunnen. Så skal vi assemble, skal toppe det her med gode ting. Mayonnaise. Oh, det var ikke lite. Det er jo folkens kveldsmat. Ja, det er jo masse grønnsaker, ja. Og det er jo litt egg. Og du må jo ha noe som ikke er sunt oppå. Hvis ikke, så får du litt for god samvittighet, og det liker vi ikke. Men jeg liker den litt spicy. Du kan kjøpe sriracha-saus og ha på det. Du kan bare skippe det. Dette er jo gochujang, koreansk chili paste. Nå skal vi bare kose oss her. Bonito. Tørka tunnfisk. Så den her danser jo litt, det ser nesten ut som den lever. Det er jo varmen fra pannkaka som kommer opp og gjør at det trekker seg litt sammen av bonitoen. Du har jo litt asiatisk preg her, selv om det er norske grønnsaker og norsk lam. Så litt grønt oppå gjør jo også litt med presentasjonen. Voilà. Men jeg håper jo det er etende. Det ser veldig bra ut. Vær så god. Å, helsik. Det har vært bra. Ja, hvis ikke jeg skal det. Nei. Digg er så kjipt ord. Finnes det noe bedre ord? Åh, nei, på der jeg kommer fra så sier vi sprutlent da. Sprutlent. Det var vanvittig godt. Ja, artig. Litt Asian Norwegian. Mm. Åh. Leon, skal du komme og smake? Nå er vi spent. Det var faktisk overraskende jævla nice. Aldri smakte det før. Kom igjen, du må overraske den der. Det er det dummeste jeg har hørt. Nei, nei. Det var faktisk jævla nice. Godkjent. Jeg håper alle prøver den oppskriften her, altså, fy søren. Ja, synes du var digg? Ja, det var skikkelig digg. Ja.